Gunnar Nilsen ble født 31. mars 1913. Han var den yngste av seks barn, faren var snekker, og familiens inntekter strakk ikke til mer enn det høyst nødvendige. Allerede som seksåring plukket han prestekrager og solgte dem på torget, og han drev produksjon av lettsaltet sild hjemme for salg. Som tolvåring fikk han faren til å lage en drakjerre til å frakte grisunger for bønder som skulle fra jernbanestasjonen til torget. Etter forskjellige småjobber ble han 19 år gammel ansatt som selger av laksepostei for sin onkel. Han utvidet selv sortimentet med sennep, som moren kokte, og reiste land og strand rundt med sitt vareutvalg. Han fikk etter hvert leid seg en gammel smie, ominnredet den til røkeri, og røkte fisk som han solgte på torget i Moss fredager og Sarpsborg lørdag. Trekkspillet hadde han stor glede av. Han fikk spillet av broren sin, som ga opp etter første linje på «Ja, vi elsker». Noter kunne han ikke, men spilte i vei når han syntes at bassen stemte med diskanten. Han oppdaget snart at folk ble i godt humør av musikk og kombinerte dette med å selge. I februar 1933 åpnet han sin første butikk, sigarforretningen Jojo. Han sto selv bak disken i noen måneder, men syntes at det å stå og vente på kunder var alt for kjedelig. Derfor ansatte han sitt faste følge, og senere kone Hjørdis, som ekspeditrise, og ga seg reiselivet i vold igjen. Men så, ved årsskiftet 1935-36, skjedde noe som kom til å bestemme hva Gunnar Nilsen skulle stelle med resten av livet. Det er butikken i Broksgate i Fredrikstad, opprinnelige stabburet, ble jo startet i 1936. Han fikk sjansen til å leie et butikklokale på 15 kvadratmeter ved siden av Jojo, og dermed realisere sin drøm om en matvarehandel. Ja, det heter kolonialbutikk den gangen. Første tiden så var det jo en veldig liten butikk, men når krigen kom så ble det jo matmangel da, og da var nok Nilsen mye mer oppfinnsom enn de fleste, for han lavde fiskeprodukter og syltetøyer og marmelade og sånn, det lavde han hjemme i kjelleren hos mora si. Og etter hvert så fikk jo denne butikken ry på seg for å være byens spiskammers under krigen. Veldig oppfinnsom og flink til å skaffe folk mat. Så balla det på seg da, og etter hvert så fikk han jo alt for liten kapasitet hjemme i denne lille kjelleren. Og så var han søkt om byggetillatelse til å bygge fabrikk. Under krigen ble lutefisk en stor artikkel for delikatesseforretningen, med et salg på 10 tonn per uke. For å klare dette volumet trengte Gunnar Nilsen produksjonslokaler. For Nilsen søkte jo om tillatelse til å bygge fabrikk midt under tyskertida, og fikk selvfølgelig avslag gang på gang. Men han ga seg ikke, og omsider så fikk han tillatelse til å bygge en kjeller. Og sånn så da denne kjelleren ut når han først sto ferdig, så han hadde antagelig misforstått tegningene. Her er det julefest i 1945, i fabrikklokalene på Fremskritt. Der har jo Nilsen selv i sentrum. Der er kona Hjørdis. Vi hadde trykket opp sanghefter som de gamle sviskemelodier da, som var tilsatt stabbur aktuelle tekster. Og da nøla han ofte ikke med å ta på seg trekkspillet selv og dra i gang allsangen. Og da var det stabburaften, så det gjorde meg i lokalet da. Han likte det, den trafikken der. Krigens slutt i 1945 forandret ikke råvaresituasjonen, men åpnet for en bredere distribusjon. I første omgang begynte leveringer til andre Østfoldbyer. Høsten 1945 ble det anskaffet to nye biler for salg i Vestfold og Oslo-området. Alt salg var per kontant, slik at ytterligere vekst ikke skapte noen særlig store kapitalproblemer.
Kjøreområdene ble stadig utvidet, og i 1947 leverte man til over 2000 detaljister i 8 fylker. Stabburet var blitt landets største produsent av fersk fiskemat. Ønsket var likevel å komme over på hermetikk, som jo langt enklere å distribuere enn ferskvarer. Tilgangen på hermetikkbokser var begrenset, men i 1947 begynte det å løsne for emballasjen, samtidig som det lyktes å få tak i litt lever og flesk. I august 1949 ble den første gule boks med leverpostei laget. Det ble jo da manuell fylling med 15 boks som ble satt manuelt på et brett. Så ble det fylt på en manuell fyller, justert med 3 vannkraner. Resepten til denne leverposteien, som i årtier har vært og er en av de sterkeste og mest kjente merkevarer i Norge, ble laget av hermetikkveteranen Ole Sigvardsen. Han så på den som sitt hjertebarn og voktet den mot alle forsøk på å endre sammensetningen for å få lavere råstoffkostnader. Det gikk så langt at han til slutt måtte ta et oppgjør med Gunnar Nilsen, som Sigvardsen vant. For å makte den stadig stigende produksjonen og forberede seg på å møte friere forhold i hermetikkbransjen, ble fabrikken ombygget og utvidet i 1949 uten avbrekk i produksjonen. I begynnelsen av 1950 ble så rasjoneringen av kjøtt og flesk opphevet. Stabburet hadde planene for dette klare, og i løpet av 2-3 måneder var fabrikken primært en produsent av kjøtthermetikk. I 1951 produserte stabburet 20% av landets samlede produksjon av kjøtthermetikk og beskjeftiget 140 mennesker. Distribusjonen ble lagt om, og salgs- og markedsføringsinnsatsen sterkt intensivert. Og salget steg og steg. Gunnar Nilsen hadde talent for markedsføring. Da han på 50-tallet publiserte bilder av Leif Juster, Arve Oppsal og ekteparet Diesen i Stabburposten, ble det rettssak. Skuespillerne mente at dette var ulovlig bruk av bildene. Etter en voldsom forhåndsomtale kom saken for retten i 1959. Rettssalen var smekkfull av pressefolk, som tok det hele som et underholdningsshow. Stabburet ble dømt til å betale 500 kroner. Og det hadde ikke Nilsen noe imot. Han hadde fått reklameverdi mange, mange ganger det beløpet. Det er det samme hva bladene skriver, bare de skriver om oss, uttalte han. Men forretninger var ikke det eneste som interesserte ham. Allerede som ung mann sluttet han seg til avholdsbevegelsen, fordi han på nært hold hadde sett resultatene av misbruk av alkohol. Jeg gikk inn i avholdslosjen som 15-åring og smakte aldri en dråpe alkohol. Vi pleide å si at han hadde 3 tabuer. Det var fyll og hor og bruke reklamebyrå. Det var dødssyndene du ikke skulle begå. Hvis det var dessert, da var det lovlig da. Jeg husker at han var veldig glad i sånne flamberte pannekaker som var flambert i konjak. Og da, når kellner da kom og skulle fyre opp denne konjaken, da, så blåste den ut før spriten hadde rukket å brenne opp, og så drakk den opp spriten, og så skjøv den pannekakene over til naboene, så sånn, den kan du ete opp, sånn. I Stabburet Matsenter ble det ikke solgt alkoholholdig øl så lenge han levde. Han var aktiv med å påse at steder med skjenkebevilgning oppfylte plikten om å ha alkoholfrie drikker, og han klarte å presse bryggeriene til å lansere det alkoholfrie ølet Zero.
Sin største innsats på dette feltet gjorde han imidlertid i det stille. Det skjedde med veldig mange som, ja, som var i ganske kraftig grad tørste. De fikk en avvent og skaffet dem jobb på fabrikken. Noen ganger så gikk det gærent selvfølgelig, de sprakk og forsvant, men veldig mange fikk en redda. Så han hadde helt avgjort en veldig sterk sosial samvittighet. Når han inviterte kunder eller andre på restaurantmiddag, fikk de beskjed om at de kunne bestille den dyreste og beste maten på hans regning, men skulle de drikke, fikk de betale selv. Vi hadde en gang en pølsemaker på Stavre som var spesialist. Det var nede på Gamle Fremskritt, som var spesialist på å lage spekepølse. Han var fremragende til å lage spekepølse. Men han hadde et lite problem som i Nilsens øye var nok så stort, fordi at han hadde et alkoholproblem. Og det førte til at han gjemte flasker litt på forskjellige steder i Stavre, og Nilsen var etter den. Rundt omkring overalt altså, og tre ganger så ble han innkalt til Nilsen og ble oppsagt. Han kunne ikke ha det, for Nilsen var jo ivrig avholdsmann. Og tre ganger måtte Nilsen ringe til mannen og ta ham til nåde igjen, fordi at det ble ikke, spekepølsa ble ikke sånn som når han holdt på med den. Den tredje gangen da han kom tilbake, så husker jeg satt inne på Nilsens kontor. Og han var en av veteranene der, så han hadde frittalende språk overfor Nilsen. Så banket det på døra, og så stakk han hodet inn, og så rettet han en lang pekefinger mot Nilsen, og så sa han: «Det sier jeg deg, Gunnarsson. Får jeg sperken en gang til, så tar jeg slutt her.» Fotball interesserte ham også, i første rekke som tilskuer. Selvsagt var det Fredrikstad fotballklubb som sto hans hjerte nærmest. Han har vært formann i klubben og formann i den byggekomité som sikret klubben et klubbhus ingen uten Gunnar Nilsen kunne tenke seg den hadde råd til. Da draktreklame kom, stod det selvfølgelig stabburet på klubbens trøyer. Og var det nødvendig, sørget Gunnar Nilsen for jobb på stabburet for spillere klubben var interessert i. Et tredje område han var opptatt av var sosialt, humanitært arbeid. Det er vel ingen som vet hva han egentlig har gjort og gitt. Stabburbasaren kom i gang samme år som butikken. Det var et lotteri der Gunnar Nilsen og stabburet bekostet gevinstene, mens humanitære organisasjoner sto for loddsalget og beholdt hele inntekten. Opp gjennom årene er det mange millioner kroner disse organisasjonene har fått på denne basaren. Hans sosiale engasjement var betydelig. Ikke bare gjennom det som ble nedfelt og gitt gjennom stabburbasaren, som genererte veldig mye penger i veldig mange år til veldedige formål. Men også dette at jeg for eksempel i den tiden jeg var sekretær for ham, hadde en egen kasse hvor han furnerte meg med noen tusen kroner om gangen, og hvor jeg hadde i oppgave å holde kontakt med miljøene, lokalmiljøene, for å kunne hjelpe der hvor det trengtes, uten at det skulle være noen publisitet omkring det. Og selv om jeg selvfølgelig førte nøye regnskap, så sa han det at du behøver ikke ha noe regnskap for meg, bare si ifra når det er tomt, så skal jeg fylle på. Så han hadde en utpreget sosial samvittighet, og han var veldig lettrørt når han hørte om folk som var uheldige og trengte hjelp. I forretninger derimot kunne han være beinhard, så han skilte sterkt mellom de to tingene. I Fredrikstad så fikk han jo ikke så nok åtgaum, etter min mening, for alt han gjorde der i forbindelse med sosiale tiltak. Han, for MS-saken, og han kjøpte jo opp og bygde blant annet et landsted for sanitetsforeningen ute i distriktet her, som de skulle kunne være om sommeren. Hans holdning og tiltak overfor Frelsesarmeen er jo alminnelig kjent. Han hadde veldig sterke følelser for Frelsesarmeen.